Velkommen til Roast fra Chat Noir. Ta vel imot kveldens roastmaster, Helene Vikstvedt. Januar. Vi samlet for å plaffe ned en kjent og kjær nordmann. Som alltid har vi med oss en gullgjeng som sitter klare med ammunisjonen. Ønsk velkommen Yngve Skomsvold. Lucinda Rodne. Siri Kristiansen. Lisa Tønne. Tommy Steine. En av Norges fremste artister. Siden 80-tallet har hun gledet det norske folk med sitt fantastiske talent. Kveldens hedersgjest en av landets mest kjente artister. Hun scenedebuterte som 8-åring og har i løpet av sine snart 40 år på scenen opptrådt i Melodi Grand Prix, vært finalist i Skal vi danse og senest dommer i Norske talenter. Det jo litt skremmende, må jeg si, men jeg har det fint. Ja, bra. Ja. Du, men vi bare setter i gang, og så ser vi hvordan det går. Ja. Mannen som skal innta podiet en som har mast og mast om å få komme akkurat i dag. Det viser seg at han ikke ble ammet som liten, så han har rett og slett litt pattebehov. Her stand-up-komiker Nils Ingar Odne. Ja, vi har ting felles. Jeg har også bare stått på denne scenen en gang før. Forskjellen at jeg hadde full sal. Du kom jo ikke så mange på showet ditt når det var her. Men jeg føler at det på en måte oppsummerer karrieren din rimelig greit, at når du setter opp eget show, da selges det 54 billetter, mens når du skal henges ut på TV, da det Stinn Brakke. Sånn livet! Det ikke bare negative ting å si om det showet, altså absolutt ikke. Hvis du har en terning som går til to, så fikk du toppkarakter av flere anmeldere. Så det ikke verst. Men vi har et fint panel her i dag. Veldig fint panel. Lisa Tønne her borte. Det da hun med de minste puppene i panelet. Uavhengig av kjønn. Det jo... Må si jeg imponert og synes det tøft at du stiller opp, Lisa. Kan du fort bli adoptert av Mia i løpet av kvelden, så det jo... Det er jo rått. Hvis du legger deg en kurv backstage, så får du husly på Nordstrand i natt, så det fint. Men Lisa, hun jo da fra Iran, men det så dere sikkert på barten. Men hun vokst opp i Trøndelag, ja. Men det så dere sikkert på barten. Lisa drev med hest, men det så dere sikkert på barten. Jeg har hørt det da, at mannen din, Lisa, sier at du går i karakter når du faker en orgasme, og gjør det da som Alireza. Volla, jeg lover det var Kembo-spa, jeg kom spa mye, ikke sant? Jeg kom masse kyrre, kjør på kyrre. Det er jeg som sjefen, du gjør som jeg sier, gjør det jeg sier. Ikke der, kyrre, det vet du, kom igjen, kjør på kyrre. Og så har vi jo Tommy her, og dere har jo litt felles. Lisa heter Tønne, Tommy ser ut som en. Dere burde dra på turné sammen. To tenner på tur, ja. Tomme tønner på tur. Nei, Tommy, du har jo vært med i masse programmer. 71 grader nord, kom du jo veldig godt ut av. Jeg synes det litt rart når du to
2,10 høy og veier 300 kilo, så du redd for en fjellvegg. Men det litt sånn, du vet å ut og kjøre når du får trøst av kloa til Cato Sal, og det hjelper. Så det Yngve Skomsvold, ja, han borte. Ja, han kjenner det sikkert fra diverse TV-reklamer. Han jo reklamemannen. Da vet vi at karriere på vei rett oppover da. Men Yngve ingen hvem som helst. Yngve ingen hvem som helst. Han har en lang merittliste. Jeg tenkte jeg skulle gå gjennom litt av den. Yngve har gitt ut ikke bare én, men flere bøker som ingen har hørt om. Han har reist Norge rundt med stand-up-show i 12 år uten at noen har lagt merke til det. Av de som har holdt på med stand-up så lenge, så Yngve den aller, aller, aller minst kjente. Han har skrevet en Harald Eia-biografi som ikke engang Harald Eia fant interessant. Han har levert et utall av sketsjer til Hallo I uken som aldri har blitt sendt, og sånn kunne jeg holdt på lenge. Det skal jeg ikke gjøre. Jeg skal gå videre, for vi har også Siri her. Ja, der det mye å ta i. Ta tak I. Det mye å... Nei, men for meg så har det vært sånn at jeg visste at Siri skulle bli stor. Synd det ikke blir noe mer. For Siri har flyttet til Son, som ligger utenfor Moss. Når du har flyttet til et sted som ligger utenfor Moss, da har du gitt opp. Det greit, Nils Ingar Oddene fra Andebu. Ja, det riktig. Som også en veldig liten plass for øvrig. men der det I hvert fall charmerende. Men du var jo ute I Klassekampen I våres og kritiserte norsk stand-up-publikum for å være dårlig. Da du god komiker. Det... Når du må sende ut pressemelding om at publikum ikke bra nok, da det på tide å stikke fingrene I jorda og se hva man leverer på scenen, jeg vet ikke helt. Det litt sånn som Jon Karev, liksom han går ikke ut og klager på at fotballmålet for lite, liksom. De andre klarer å score. Det liksom bedre å gå I seg selv, kanskje. Men det jo Mia, det jo derfor vi her I dag. Fantastiske Mia. Tenk at du 50. Ah, applaus! Tenk at Mia 50 år, folkens, og ser så bra ut. Hæ? Det applaus for det, altså. Ja, den applausen fortjener den plastiske kirurgen virkelig, altså, for der Det mannen som kan jobben sin, det... Virkelig, altså. Du har jo adoptert I et forsøk på å bli Norges Madonna eller Angelina Jolie. Litt synd at du ikke har noen av de andre egenskapene deres. Ja, men når Angelina og Brad Pitt liksom kommer gående på den røde løperen, så det jo glam. Når du og han fotoknuten kommer, så det ikke like sas. Ser ut som en sånn fransk turist å finne I Frognerparken et eller annet sted. Ja, men Mia, du har jo et stort hjerte, det har du jo. Og det trenger du jo for å pumpe blod rundt I de jura der. Altså. Passende å si om de puppa til Mia vel at det litt for mye av det gode. Selv, til og med unger blir mettet av sjokolade, liksom. Hvis dere ser etter, faktisk, det litt artig poeng. Hvis dere ser, hodet til Tommy faktisk mindre enn hvert av brød til Mia. Nei, det ikke godt. Skal du... Kan vi måle det? Mindre, faktisk. Jeg har faktisk en kompis som har basehoppet I kløfta til Mia Gunnarsson. Det ganske nødt, jeg kunne gått meg vild I denne klassen. Hadde blitt borte. En 28 år gammel komiker forsvann I går I kløfta til Mia Gunnarsson. Et Sea King-helikopter ble sendt ut for å redde komikeren. Men det viste seg at han hadde tatt inn på et turistforeningshytte. Som ligger, ja den ligger akkurat til høyre opp, og så tar du inn en sånn selvbetent sak som du kommer til. Tusen takk for meg, Mia Gunnarsson!
taler er kanskje aller best kjent som Alireza, men hun heter egentlig Lisa. Her er en liten sinna tass med pupper. Komiker og skuespiller Lisa Tønne. Tusen takk, Helene. Det var en veldig fin intro. Jeg som har fortalt sønnen min at det ikke finnes kjemper. Du kan jo se positivt på det. Du har jo alltid mobildekning. Men det er jo fantastisk å få lov til å komme hit i kveld for å roaste selveste Mia Gundersen. Lelienhoff. Jeg fikk jo beskjed i dag om å styre unna tjukkasvitser. Men jeg har jo flere kollegaer her i panelet, blant annet Nils Inga Rodne, Norges mest profilerte person med kombinasjonen avholdsmann og glutenallergiker. Nils drikker jo ikke alkohol og kan ikke spise brød. Det utrolig macho. Du tåler jo ikke mel engang. Hvor svak du da når du... Åh, jeg flater ut av mel. Åh, jeg blir så dårlig. Du må jo beskyttes som et kuvøsebarn. Du ser jo ut som et kuvøsebarn også. Dere har jo selv hørt han stå og prate, ikke sant? Han jo som en 12-åring med stemmen til en på 60 med kols. Og så har vi Siri Kristiansen i panelet, også en tidligere kollega. Siri ga jo ut også dagboka si fra da hun var 14 år. Altså, hvem det som gidder å lese dagboka til en 14-åring? Bortsett fra 14-åringer selvfølgelig, og Tommy Steine. Men det jo modig da, å gi ut en bok om sine egne seksuelle erfaringer. Og jeg vet jo at Nils Ingar også vurderte å gjøre det. Det hadde blitt en side med god marg og dobbelt linjeavstand, for å si det sånn. Men jeg tror jo kanskje at den boken din, Siri, ville solgt veldig bra hvis du var, hvis du hadde vært, populær. Og apropos upopulære folk, Yngve Skomsvold, du jo også i panelet her. Mange tenker sikkert sånn, åh, hvor har jeg sett han før, og det stemmer, ingen steder. Ja, ja, ja. Men altså, det jeg synes fascinerende med deg, Tommy, det at du hele tiden du vil gi et sånt inntrykk av at du så rik, og det så vellykket, da. Om du skal være rik og vellykket i Norge, så nøtter ikke å bo på Kløfta. Ikke sant? For du vet at folk som har mye penger, de flytter ikke til et revva sted, for der får du så mye for penger. Man må liksom finne noe som passer. For du jo liksom tusen kunstner, Tommy. Du liksom der, det holder ikke å være morsom. Skal være programleder også. Ja. Ja. Og hver eneste gang du kommer med noe nytt på TV, så tenker jeg, nå har han faen meg tapt et veddemål igjen. For du har jo dømmekraft som en 9-åring med en kinaputt i hånden. Skulle jo tro at det var Martin Skanke som var PR-rådgiveren din. Og så skal du jo synge. Du skal jo på død og liv alltid synge. Åh, jeg vil synge, jeg vil synge. Allsang på grensen har fått synge. Altså, ja da, Tommy, jeg vet at du kan synge. Takk, takk, ja, takk. Akkurat som han CP-rama fra Uten grenser. Han kan gå. Vi ikke her for å mimre gamle fradeser fra deg, Tommy. Nei. Vi skal så lang sendeflate har vi ikke. Vi her for å mimre om gamle fradeser fra Mia Gundersen sin fortid. Og så ligger jo litt i kortene at vi skal snakke om puppene dine. Ja, jeg har det på følelsen. Ja. For det jo to rosa elefanter i rommet, ikke sant? Men jeg tenker at, nei, vet du hva, det blir for plumpt, altså. Jeg kommer ikke til å snakke om puppene dine, så tenkte jeg igjen at det blir jo litt vanskelig også, for vi jo her i dag for å roaste nettopp karrieren din. Og du har jo adoptert Mia, og det varmer mitt hjerte. Først og fremst for at et lite afrikansk barn får komme hjem til deg, få kjærlighet og fast spalteplass i Se og Hør, eller familiealbumet, som dere kaller det.
Og jeg er jo adoptert selv, og adopsjonssak er viktig for meg, og så er det viktig for meg at verden spares for videreføring av dine gener. Men før så var jo du som en ung versjon av Dolly Parton. Nå er du mer som en sånn gammel, seggete versjon av Sandra Lynghaugen. Og jeg har jo tidligere tenkt at det er noe med Mia sin dialekt som liksom får henne til å høres litt dum ut. Jeg blir sånn, ah, det... Men så har jeg skjønt at det er jo ikke det. Det er jo det hun sier som får henne til å høres dum ut. Men det skal jeg si helt avslutningsvis, Mia. Jeg har en enorm beundring for deg. Altså, alt du har fått til, det er bare å ta av seg hatten. Og det har du gjort kun på vilje og null talent. Tusen takk, Mia. Det er klart for en av våre mest elskede komikere. Han har glittret på humoren i en årekke og fått oss til å gråte av latter. Neida, jeg var tuller. Det er bare han der, Yngve Skomsvold. Takk for det. Det er jo veldig, veldig gøy å få lov til å være her og roaste selveste Mia Gundersen. Og den gleden vet at jeg deler ikke minst med Nils Ingar Odne. Nils Ingar elsker jo eldre kvinner. Det ikke tilfellig at vi kaller han bare for Milf Ingar Odne. Det mange stand-up-kolleger av meg her i salen. Og første stand-up-jobben jeg gjorde, det var sammen med deg, Tommy Steine. Stemmer det. Var med som oppvarmer for deg i Zoom. Jeg var veldig usikker og fersk den gangen, og var veldig spent på feedbacken fra Tommy etter showet. Så jeg ble så glad når Tommy kom inn backstage etter en forestilling og sier sånn, du var fantastisk i dag, det er det morsomste jeg har sett, herregud, du er helt konge. Helt til jeg skjønte at han snakket til seg selv. Det var en liten nedtur. Snakket til seg selv, altså noe Siri Kristiansen liker å gjøre på radio. Siri Kristiansen, du har vært vikar for Linn Skåber på Nytt på Nytt, og det var jo kjempebra at Linn kom tilbake igjen. Det var det, altså. Men Lisa Tønnar her. Lisa, det må vi aldri glemme, Lisa har tilpasset seg vår kultur veldig godt, selv om hun kommer fra en helt annen kultur, med et primitivt kvinnesyn, en del analfabetisme og et helt merkelig språk. Jeg tenker på Trøndelag. Og at Lisa gjorde gjennombrudd som Alireza var kanskje litt slitsomt for alle oss andre, men det var veldig fint for hennes foreldre, som egentlig hadde tenkt å adoptere en gutt. De hadde ikke sett for seg at du skulle ende opp med en transvestitt. Det jeg synes er litt ironisk er når Lisa tar av seg Alireza-kostymet og sminker seg tilbake til sitt vanlige jeg. Det er da hun egentlig ser transseksuell ut. Men Lisa, jeg var jo en av manusforfatterne på Alireza and the Rezas, og jeg husker jeg sa til deg, kan ikke du legge ned et ord for meg hos regissøren, sånn at jeg kanskje får en kul rolle i serien? Det fikk jeg jo ikke. På den andre siden, det gjorde ikke du heller. Det føler jeg var greit. Nå skal ikke jeg påstå at suksessen har gått Lisa til hodet. Jeg skal nøye meg med å sitere noe som Lisa faktisk sa til en kompis en gang. Dette her ikke kødd. Jeg gleder så mange mennesker at jeg burde fått skattefritak. Men det er jo selvfølgelig Mia vi skal hedre. Mia har gjort utrolig mye. Hun har vært med på flere plateutgivelser, blant annet Stavanger fra Afrika. Gitt ut soloplate, vært med på flere musicaler og teateroppsetninger og film og tv-serier. Og det er ikke måte på, vært med på Melodi Grand Prix 3 ganger. Og likevel etter alt dette så er du fortsatt husket som hun Stavanger-dama med digerbyra. Det er jo hyggelig. I selvbiografien din så skryter du blant annet av at du bodde på hotell sammen med Kjell Inge Røkke en gang. Og at i løpet av hotelloppholdet så kom han da borte i puppene dine. Men dette er jo noe vi alle vet. Hvis du oppholder deg på samme hotell som Mia Gundersen, så kommer du borte i de puppene før eller senere. Enten du vil eller ikke. Mia Gundersen har så store pupper at selv brystvorten hennes må bruke BH. Hun har så store pupper at det er små folk på dem som har begynt med jordbruk. Puppestørrelsen hennes er så sjelden at du måtte søke Riksantikvaren om tillatelse for å fjerne en føflekk. Og fikk nei etter at Riksantikvaren personlig hadde vært på befaring. Puppene til Mia har vært så store at når Mia kommer hjem har puppene vært der en halvtime allerede. Puppene til Mia er så store at det er deler av dem hvor man selv ikke tør å bevege seg alene etter mørkets frembrudd.
Puppene hennes er så store at NASA vurderte å foreta en månelanding på en av dem. Men så viser det seg at så store var det ikke da, tross alt. Du har for øvrig storesøsteren til skuespilleren Tony Gunnarsen, som du kaller den høyre puppen din. Toffen Gunnarsen er nede til venstre. Da kan man bare gjette hvor sterken Gunnarsen er. Mia, det har vært en ære å råste puppene dine. Takk skal du ha. Går det, Mia? Er du sliten? Nei, men jeg har forstått at jeg har enorme pupper. Ja, men du har det. Men de er veldig, veldig fine. Men jeg er så vant med de at jeg har glemt det helt. Ja, men vi er helt satt ut av dem alle sammen. Ja, det har jeg jo forstått. Ja. Nå. Men du, vi trenger en pause fra deg og puppene dine. Vi skal se litt reklame. Hvis vi er heldige, så får vi kanskje se den One Call-reklamen med Yngve Skomsvold. Der er han veldig morsom. Vi ses om litt. Pausen. Det har vært veldig mye snakk om dette fatale fiaskoshowet ditt. Jeg synes ikke du skal bry deg om det hele tatt, Mia. Altså, kast den første steden, sier jeg til de av dere som ikke har hatt noen one-night-stander de angrer på. Det er jo, selv om din koster rundt 5 millioner, så drit i det. Gang med å grille Stavangers største eksportartikkel etter olje, nemlig den eminente Mia Gunnarsen. Neste taler er kjent for å bable i vei på radiokanalen P3. Nå er hun her for å vise det norske folk at hun kan bable i vei på TV. Her er bjørnen fra Bjølsen, Siri Kristiansen. God dag. Mia, kjempehyggelig å få lov til å holde en tale til deg. Jeg kjenner deg jo egentlig ikke, men jeg føler at jeg kjenner deg, fordi du er overalt. Hele tiden. Er det mulig? Det er som en kakkelakk. Altså, Mia Gunnarsen dukker opp overalt, og hun er veldig sjeldent ønsket. Takk. Og så er det umulig å drepe. Mia gir aldri opp. Dere hørte sikkert innledningsvis at Mia begynte allerede da du var 8 år. Da ble du egentlig tildelt en rolle som Morten Skogmus i Hakkebakkeskogen. Men så ble hun degradert til å spille ekorn. Men du ga ikke opp da. Mia sto der og var så stolt av deg sånn, en dag, en vakker dag, så skal jeg sette opp en kabaret som handler bare om meg. Og 54 mennesker skal se det. Fire mennesker. Wow, tenker Yngve Skomsvold. Jeg ser jo at de har ikke akkurat tenkt feng shui her i kveld, når de har satt Tommy Stein og meg på samme side av rommet. Men heldigvis har de plassert Mia Gunnarsen på den andre siden, bare for å veie opp litt grann, og... Jeg hadde egentlig tenkt til å... Jeg har skrevet veldig mye sånn puppevitser om deg, men det blir litt mye nå etter at Yngve Skomsvold hadde den tiraden, så jeg tenkte jeg skulle bruke det på deg, Tommy. Vi to har jo aldri truffet hverandre, men jeg har sett flere av showene dine, både dine egne og andres. For det er ikke noe, det er ikke noe hemmelighet det, folkens, at Tommy Steinan er veldig glad i å... låne ting av andre. Og jeg skulle hilse fra naboen min for øvrig og si at de vil ha en frityrgryta sin. Men apropos folk som jobber veldig hardt for å ikke bli likt, så har vi Lisa Tønner. Og faktisk da, det må jeg bare fortelle, at jeg har blitt plan A-fadder etter at jeg så på TV noen dødssøte små 3 år gamle jenter fra Uganda og sånn. Det må man jo bare ha. Og så fikk jeg bildet av mitt fadderbarn, og da ble jeg veldig, veldig skuffet. Det var en gutt på 13.
Og da tenkte jeg bare sånn, hvor skuffa ble foreldrene til Lisa når hun fikk ku på døra? Men kjære Mia Gundersen, du har jo opplevd noen helt vanvittige oppturer i løpet av din karriere. Og så har du hatt noen litt sånn nedtur også. Du har jo fått massiv slakt innimellom. Og når man får slakt, så er det veldig viktig å tenke at man må ikke ta det personlig. Men det du har fått mest tyn for, det er jo TV-serien Mia. Det er sceneshowet All of Mia, og det er boka Jeg er Mia. Det er vanskelig å ikke ta det personlig. Jeg vet, du har jo veldig drag i Mia, ikke sant? Du har jo veldig sexappeal. Du ser veldig sånn nypurt ut, alltid. Og det tenkte jeg kan godt hende at du er, og det er en grunn til at du klippte av alt håret bak, for du orker ikke den der... Folk flest er ikke så opptatt av livet ditt, Mia. Men det er en del folk der ute som er veldig opptatt av underlivet ditt. Og det kom jo veldig til sin rett, holdt jeg på å si, når du skulle gi ut denne boken din. Der vi ble fristet med at det skulle være noen veldig juicy sex-detaljer fra ditt liv. Og jeg, i likhet med nordmenn flest, satt jo klar med dorullen og liksom begynte å bla og leste side opp og side ned med kjedelige anekdoter. Før vi endelig kom til side 110, hvor du begynte å bli juicy. Da hadde du trekant for første gang i ditt liv, med en rapper og en latino. Jeg skal lese det kapitlet i sin helhet. Jeg kledde av meg snill pikedrakten og hadde en kostelig og uforglemmelig erfaring som jeg aldri har angret på. That's it. Det var to setninger i en lang bok om det sexlivet. Altså, to setninger, det var det vi fikk. Det like langt som stand-up-repertoaret til Tommy Steine. Men Siri, ja. Jeg bare så spent på hva du skulle med den dorullen. Jeg tenkte jo tilfelle det ble noen griser i, da, men jeg rakk jo ikke å finne G-punktet mitt en gang før boka var ferdig, så... Da skal jeg avslutte. Jeg vil bare si til deg, Tom, at det er helt greit at du har skrevet ned alt jeg har sagt nå. Jeg regner jo med at du har tenkt å sette opp et show med alle disse vitsene. Tusen takk. Mia er jo et flott forbilde, og vår reporter Hasse Hope har vært ute for å finne ut av hvordan folk identifiserer seg med Mia Gundersen. Over til Hasse. Jeg på sats for å høre hva folk syns om Mia Gundersen, og for å gjøre litt om på den klassiske fem på gata-greia, så har jeg valgt å kun spørre jenter med de samme egenskapene som Mia. Men du, hva syns du er det beste med Mia Gundersen? Hun er seg selv. Ja. Har du noen fordeler? Hvor to. Hello! Kutt! Vil du sammenligne deg selv med henne på noen som helst måte? Er det noe du kjenner deg igjen i? Nei, faktisk ikke. Nei, det er ikke, noen, det er ikke det er ting som et eller annet som deler? Nei. Nei? Ingenting? Nei, ikke dessverre. Ting. Ok, ja, greit. Du, syns du Mia spiller for mye på puppene sine? Helt klart, ja. Ja, og det liker vi ikke? Nei, det vil jeg aldri ha gjort. Nei, du vil ikke det? Nei. Ikke jeg heller. Ja, det blåser kald bris i dag. Ikke ødelegge illusjonen. Jeg lurer på hva du syns om Mia Gundersen. Mia Gundersen? Ja. Syns hun er litt mye? Litt mye. Har dere noen likheter? Et par likheter? Sikkert interessert i å holde seg i form at dere holder på å trene. Ja. Det er ikke to ting som bare papp, papp? Nei. Nei. Det er en blond dame fra Sørland, heter Mia Gundersen. Vært med i offshore og... Hva synes du er mye ved henne? Hele henne, oppførselen og kroppen og hår og alt. Ja, synes du spiller for mye på liksom, puppene sine, for eksempel? Ja. Ja, nei, du likte henne veldig godt. Ok. Ja. Takk. Fordi hun er... flott kvinne. Veldig flott kvinne.
som har mange fordeler i samfunnet. Du, Mia, folk er jo veldig, de ser deg, så ser deg jo som et forbilde. To fordeler. Ikke sant? De ser deg som to fordeler. Ja, det har jeg forstått nå. Ja. Og nå forstår jeg hvorfor folk ikke ser meg i øynene. Ikke sant? Det klart for underholdningskongen fra Svinesund. Han full av gode vitser, han full av sang, men mest av alt så han full av seg selv. Her Tommy Steine. Først har jeg lov å takke fordi at jeg får lov å være med i hedringsprogrammet deg, Mia. Jeg synes du en fantastisk person og artist, og det mener jeg. Og jeg respekterer deg 100%, bare så du vet det. Det jeg har lagt merke til med dere andre såkalte et eller annet som har vært her i kveld. Dere har tydeligvis ikke fått med dere at nå i Norge så rir det en kjempestor anti-mobbing-kampanje. Det står hver eneste dag i avisene. At mobbing et stort problem vi har i det landet her sånn. Og så skal liksom vi, noen av landets fremste komikere og en radioprater, skal vi liksom... Skal vi stå her sånn i beste senter og drive med mobbing? Det har jeg bestemt meg for at det går jeg ikke med på. Jeg synes det helt feil. Så derfor nekter jeg Tommy Steine himself og bli med på denne mobbingen. Jeg vil heller her bruke de tilmålte 22 minutter jeg har fått til å komme med skryt og råd til mine kollegaer, som jeg synes fantastisk alle sammen. Først så har jeg lyst til å snakke om deg, Siri. Det mulig at du nå litt lei deg for at det ikke funket så bra det du gjorde. Men jeg helt sikker på at hvis du bare finner din arena, så kommer du til å være knallgod. Det er artig at du liksom redd for at jeg skal ta dine vitser. Hvilke? Selv om kanskje ikke humor helt din greie da, tydeligvis, så kan du jo fungere på masse andre områder. Du kan prøve deg som programleder, for eksempel. Det ikke vanskelig helt at det Og så har vi blitt mobba, vi to i kveld, liksom mobba for at vi tjukke og sånne ting. Men da synes jeg ikke du skal bry deg om det i det hele tatt. Utseendet utrolig uviktig. Du sikkert fin inni deg og... Nils Ingar Odne, bortes der sånn. Ja, Nilsi, som du ønsker å bli kalt. Selv om det kanskje virker litt fjern for deg nå, så kan jeg med hånda på hjertet si at jeg er 100% sikker på at du på riktig vei. Du har noe gående, det ikke noe tvil om i hele tatt. Jeg synes for eksempel du veldig morsom, sånn som du var her i stad og sånne ting. Vi enige om Nils Ingar fantastisk morsom fyr, det han, ja. Ja, det skal du ha. Det er morsom. Det jeg kanskje ville jobbe litt med. Det kanskje å få tett av det gapet som mellom deg på scenen, og hvordan du privat. Nei, men du ikke morsom privat. Det jo ikke... Det er ikke akkurat noen party å henge rundt deg, liksom. Det ikke det. Lisa Tønne! Jeg synes du en utrolig bra dame. Jeg mener det, 100%. Jeg synes du en kjempebra dame. Det jeg kanskje skulle ønske... Var at du kanskje var litt mer akkurat det, dame. Ja, jeg skjønner at det lett for deg liksom, med den stemmen og kanskje ty til å være liksom, gutt med en gang. Og at den nesa ikke akkurat sånn, wow, femi. Men jeg tror rett og slett bare du skal drite i akkurat de tingene der. Sånn. Jeg tror at du skal bestemme deg her og nå i dag når du går herfra. Så skal du bare sitte der selv. Nå skal jeg bli dama i forholdet. Det tror jeg bare skal gjøre. Bare bestemme deg. Jeg helt sikker på at han i kyrre-greia di, han synes det vært superstas som han kunne få lov å stå bakerst bare en gang. Jeg sikker på det. Yngve Skonsvold. Alle skal liksom fleipe og tulle med at du så ukjent og sånt. Jeg synes du en fantastisk bra fyr. For du en sånn type som du sånn, når du bare bestemmer deg for noe, så gjør du det. Uavhengig om du kan det eller ikke, men du bare gjør det.
Så jeg tenker sånn der, hvis det mye PS med at du ikke bra komiker, du sikker på, hvis du bare prøver noe, så kan du bli det. Det jeg helt sikker på. Og vi har jo en del ting til felles, du har nevnt her tidligere også, at du har vært med i One Call-reklame. Og det har jo jeg også, men der har du deg igjen, ikke sant? Selv om du da fikk greie på at jeg tjente sånn røffelig 700 000 mer enn deg for den reklamen, så brydde du deg ikke om det. Den så bra. Du liksom sånn... Ja... Du var liksom ikke med på OneCall-reklamen for pengens skyld. Det respekt, altså. Det fantastisk bra. Men først og fremst så handler den kvelden om deg, Mia. Det du som hedersgjesten vår. Mia Fantastisk Gundersen. Gi henne en stor applaus. Jeg mener at jeg beundrer deg både som person. Vi har jo snakket mye sammen når vi har vært på jobb og sånn, også om ting som har skjedd før i livet vårt. Og jeg også utrolig beundrer av deg som artist. Jeg håper ikke at noe av det der ræle som har blitt servert her i kveld, at du tar deg nær av det. Du får gjøre som meg, du får bare skrive det på nybegynnerkontoen deres. Jeg synes det har vært veldig mye snakk om dette fatale fiaskoshowet ditt. Jeg synes ikke du skal bry deg om det i hele tatt, Mia. Altså, kast den første stenen, sier jeg til de av dere som ikke har hatt en one-night-stander de angrer på. Det jo, selv om din koster rundt 5 millioner, så drit i det. Og så går folk rundt og kritiserer deg, har vi hørt her i dag, fordi du med i Se og Hør. Hallo! Altså, hvis du, jeg husker jo når dere bygde det her fantastiske huset dere så på Nordstrand, det kostet jo en skjorta å bygge seg sånt hus. Det klart, hvem hadde ikke da tatt en hjemme hos reportasje hvor Se og Hør kommer på besøk, hvor du klærer opp mann og barn forskjellig til hvilket rom du viser fram, hvor du nevner hvilke underleverandører og merker på alle møblene du har. Hvis du ikke, når du da får både hus og interiør gratis, hvem hadde ikke gjort det? Hallo! Nei. Til tross for det som er overnemt her, sånn, jeg synes du fantastisk flott. Jeg synes du utrolig flink som artist. Og jeg synes at det det du skal huske, om du da ikke har integritet, det spiller ingen rolle i hele tatt. Jeg en kjempestor beundrer av deg, Mia Gundersen, og det kommer jeg til å fortsette med i mange, mange år, hvis du lover å fortsette som artist. Det har vært en stor ære å få lov her å roaste deg, Mia Gundersen. Tusen hjertelig takk for meg. Og slå tilbake. Hun sanger, hun skuespiller, hun talentdommer, hun kvinnen som elsker å snakke om seg selv. Nå må hun snakke om alle de andre i panelet. Ta imot Stavangers favorittgodis, hele Norges puppeartist. Her Mia Gundersen! Oi. Før jeg begynner, så må jeg få lov å si takk for alle de fine ordene. Så det varmer skikkelig inni her. Og så må jeg jo også få lov å si at det jo fryktelig stas for meg å endelig stå foran en fullsatt sal på januar! Nils Ingar Ådne. Tydelig at du trenger opplæring. Altså, du holder på å antyde at jeg har brukt plastisk kirurgi. Jeg kan i hvert fall love deg en ting. Disse to her, de har ikke vært utsatt for noen ting som helst når det gjelder til sånne ting, du. Og for å si det sånn, du sa mas, så jækla mye. Du må gjerne få sitte litt. Ja, du vet, jeg ikke utro for det at... Det at et lite spedbarn får amma, det går jo veldig fint. Ja, ja, ja,
ja. Nei, det var det jeg visste, at du er ganske pysete av deg. Gud, så redd du ble. Men hør, hvem var det som slapp Siri Kristiansen inn her? Seriøst. Hadde jeg visst at hun hadde vært her, så hadde jeg jo tog med autografheftet mitt. Sånn at hun skulle fått seg en autograf av meg. Stakkars liten. På hjemmesiden til Stand Up Norge så står det at Siri Kristiansen er morsom. Hun klarer ikke å la være. Jeg synes hun har klart det ganske bra, jeg. Tommy. Herlige Tommy. Vet du hva? Jeg må få si det. Jeg elsker deg også. Jeg synes du er en fantastisk, deilig person. Takk. Og du er jo også en av de som har spilt hovedroller i forskjellige musicals. Ja. Blant annet musicalen Billy. Yes. Som fikk totalslakt. Ja. Og Tommy, han er en følsomme type, for det vet jeg. Ja. Og jeg vet akkurat hva Tommy tenkte. Han tenkte, er dette den endelige slutt på Tommy Steines karriere? Og vi tenkte, dette er endelig slutt på Tommy Steines karriere. Men, altså jeg synes jo det er jo spesielt gøy å se at Alireza er med i panelet. Som i kveld har kledd seg ut som karakteren Lisa Tønne. Og det kan godt hende at du har nok litt rett i det. Jeg har tenkt på det samme selv. At jeg er en gammel versjon av Sandra Lynghaugen. Men det er jo veldig lett for deg å si. Som er en liten og mørk versjon av Terje Skrøter. Og så har jeg en liten... Jeg har en liten sang. Sang, ja! Ja, jeg har en sang. Nå ble det sånn jeg da. Fuck you. Fuck you very, very much. 'Cause I hate what you do, and I hate the whole crew. So please don't stay in touch. Tusen takk for meg! Åh, fantastisk, Mia! Tusen takk til Mia! Neste ukes roast fra januar. Litt artig for meg å være her i dag. Jeg ser jo en 3-4 jente i sånn her som jeg ikke har pult. Du snakker så sakte nemlig at man skulle tro at du tenkte mens du snakket, men det gjør du jo ikke. Kan du bare riste dere filer, roaste dere, steke dere eller grille dere? Akkurat hva som har gjort med lærlinger i 3 tiår på Bagatell.